Da det bare å ønske dere hjertelig velkommen til Rema. Vi skal bare ned og tette litt. Det blir bra da, her er den. Ja. Oi, stå. Rett under busken her. Den har gått inni der nå, i natt. Som dere sier. Som vi sier. I natt. Det som er litt vrient med den elven her, er at det er, som dere ser, null baksleng. Og det gjør jo på en måte at det blir noe vanskeligere å snike seg på. Og den minste lille bevegelsen gjør at den på en måte bare blir skremt da. Og da er vi ferdig da. Det var kjempegod tid, vi. Lars!